Nå ser det jo veldig fint ut. Kom nysnøg i går, og så har han fått preppa i hele natt, og da ligger det godt til rette til å få en fin tur i fint terreng og fine løper. Fjerde år og så mange som stiller til start, og så det er glede å se. Så er det start helmaraton for herrer. Skikkelig fint over fjellet i dag. God stemning rundt Pellestova, der samlet seg litt folk, og det var stort sett folk rundt hele veien. Helt fantastisk, det var jo helt topp forhold. Det var olympiske spor. Jeg har ikke startet med meg, men jeg har heia på Erling. Han har jo gått noe så forrykende. Man blir jo egentlig bedre på ski bare for å være her, vet du, langs løypa. Det er jo godt for både hode og kropp. Det er løyp som passer alle, det er ikke for tøft. Du kan stake, du kan gå klassisk. Og selvfølgelig skøyting, du har jo alle muligheter der. Og det er jo for hele familien. Det har gått veldig bra. Perfekt väder och härliga spår. Så vi är med nästa år också.